Du er jo, som meg, yngre, og vokst opp med Morten som figur. Hva har det betydd for deg i din karriere og i valget at Morten bodde i Vik? Jeg tror det sannsynligvis betydde mer enn jeg liksom har tenkt over sånn, i ungdomstider. Rett og slett for det å ha noen der som på en måte har klart det. Er veldig sånn, det gjør hele litt mer sånn virkelig da, at det kommer litt sånn, akkurat det kommer litt sånn nærmere kilden på en måte. Og det er jo, altså det er jo løye sånn, når du først begynner liksom å spille, så er det gjerne sånn at, ja ok, da kjenner du noen som har liksom jobbet på en konsert hvor de spilte liksom, så er du et skritt nærmere det, og så liksom, er det progresjonen derfra liksom, så kan du følge hele veien inn til kilden, og det er veldig kult, liksom. Når vi, så begynner du å høre sånne historier fra folk som har vært liksom, på tur gjerne med dem, eller jobbet på et sted som de spilte, og så får du liksom hele den der mystikken, og liksom det som er spennende med liksom, rockelivet. Altså, du får liksom bare litt mer i fjeset. Jeg tror det er veldig viktig å ha noen sånne i nærheten for oss, var det veldig viktig med Stavanger-samlaget som skjedde, og det var kjempetøft da. Og det var, vi var mer opptatt av det enn, selv om de var opptatt av det som skjedde ute altså i England særlig, og musikalsk del, men det hadde en enorm kraft at vi faktisk kunne gå og se Stavanger-samlaget, og se folk gjøre rollen på rollen og sånn. Dette er helt magisk for oss. Hva tror jeg tror det betyr for det å ha et kunstnerisk miljø rundt seg og få en by som Stavanger som var til disse kulturbørsene, handler jo om at det å ha kultur er bra for børs, og det å ha et fungerende kulturliv gir effekter for resten av det er mål i seg selv. Men for dere som driver med kunst, altså, hva betyr det for dere å ha et miljø rundt dere? Er det fortsatt viktig, eller er det noe som skulle at dere på en måte kunne gå ut så helst på dette? Nei, for min del er det viktigere enn noensinne, egentlig. Jeg trenger liksom ikke å... Altså, det betyr at jeg kan bo her, og kan leve livet med familie og ta av de tingene der. Samtidig så har jeg har musikere rundt meg til å sette sammen et band. Det er studievirksomhet, det er øvingssteder. Det kunne selvfølgelig vært mye mer av alt dette, men for meg som kjenner miljøet så godt og har kontakten eller liksom oppvokst her, så gir det meg de muligheten til å jobbe sånn som jeg vil jobbe. Jeg tenker jo at jeg må farte litt mer rundt før jeg kommer til den ut av bildet. Kan innta meg, ja, men også liksom, før jeg virkelig føler at nå skal jeg liksom, nå innta meg og liksom, der jeg skal være alltid. Så du har jo en periode i livet hvor du bare vil rundt, og heldigvis så kommer du kjapt rundt ifra sola flyplassen i går. Da er det de store gode dine, ja. I forhold til, hvis du tenker, hvis du flytter fokuset, så tenker på at ok, nå skal byen, regionen klare å få fram og etablere flere kunstnere og flere miljøer med kvalitet i nyttet til musikk, film, litteratur og andre ting. Hva tror dere skal til for at flere kunstnere velger seg Stavanger som base? Eller er det noe de kan gjøre for det? Det er ikke vanskelig spørsmål. Ja, det er liksom på slump da, for det å etablere et miljø er liksom samme som å det krävs ett talent för att göra det på en måte. Och ett väldigt gott exempel på det i Stavanger är det som Martin Reed har gjort med New Music. Ja. Och tidigare så var han den personen på TV-scenen. Och han har säkert sett att i Stavanger så är det plats för att göra det och bli lagt märke där. Och han har också ett lyckes med det. Han er en person han er en spennende person som drar folk til seg og lager et miljø rundt seg på en måte.
Jeg vet ikke hva jeg... Men du sier at dette her er nettopp... Så du kan ikke kjøpe et miljø eller betale penger som setter i gang her skal lage et miljø? Men for dette er jo vanskelige ting. Det er lettere å bygge en fotballstadion enn å lage et miljø. Som du sier, og eksempel med Tau Scene og personen er jo veldig godt på det. Hvis Thomas, hvis en, altså her er det næringslivsleder og andre som er her, ja, funktelig penger, hele egen olje og penger og alt slags. Hvis vi vil satse penger på Stadions musikkmiljø, så vil vi hvordan skulle de gått fram? Er det å skape infrastruktur, eller er det å støtte etablerte prosjekter, eller har du noen ideer om det? Hva de kommer ut? Ja, altså, vi satt og snakket litt om det greiene her bak, så er det jo... Altså, det er selvfølgelig, jeg tror gjerne det aller viktigste er selvfølgelig å ta tag i folk når de er liksom, unge. Ja. Men du trenger jo liksom... Du trenger en speider, liksom. Du trenger en sånn ildsjel, da. Som kan få liksom, de unge i gang, og akkurat hvordan du skal tiltrekke deg, de vet jeg liksom ikke. Men det må jo være at de liksom, rett og slett får anledning, og det betyr jo penger liksom, til å kunne drive med det, og liksom... Det snakket vi også litt om at for ungdom liksom, og for unge, så er det nesten sånn at de bør jo selvfølgelig ikke vite at de blir støttet. Det bør jo liksom bare være der for dem. Jeg jobbet med et ungt band fra Stavanger som heter Jakob Håkon-band. Og jeg sa at de må ut og spille live, for det er så mange, det mangler et band. Det er ikke teit nok, liksom. Dere har låter, det har vært, det ser bra ut. Men det er sånn uttrykt, vi må ut og jobbe litt live. Og øve og spille for publikum. Så jeg vet ikke, vi har 2 timer i uka på, jeg kjenner det høyt hus. Så har jeg utstyr en sånn nettingbur som vi tar ut, og så øver jeg 2 timer. Er det grevlingen fortsatt? Jeg tror det er det vi gjør. Så det er klart, det er jo en gammel historie, det med øvelsekalene, det er jo klart, og ungdomsklubber og sånn. Men det er klart at det er viktig at unge band har tilgang til et sted å øve, det er helt klart. Og sånn som vi, som jeg sa tidligere, det også på at ungdomsskolene og videregåndsskolene har en konsert en gang i uka, med lokale, band, diskjøkker, hva som helst. Stavanger kommune fikk lov til å gjøre, og Stavanger kommune og region fikk lov til å gjøre én ting på dere. Ubegrenset penger. Ubegrenset penger. Kan jeg ringe? Jeg kommer med manager. Nå, sjefen! Altså, for min del er jeg jo... Jeg har studio på Tau, det har jeg forstått Thomas også, og jeg følger med på den utviklingen der, og det er et veldig, veldig spennende prosjekt. Og jeg tar i varme hatten for regionen, kommunen, som har virkelig tort å satse på Tau-scene. Og det tror jeg i fremtiden at jeg kommer til å vise igjen, det kommer jeg til å angre på. Så hvis jeg kan foreslå en ting, så må det være å stå på de planene der, fullføre prosjektet, og det tror jeg kan være en fantastisk kulturting for regionen.